Hallo og velkommen til Drammen Harry TV. Hallo og velkommen til Drammen Harry TV. Ja, jeg som skulle si det da. Ja, du tar jo det jo. Ja, men du skal ikke si noe jeg akkurat har sagt med deg. Hvorfor ikke det da? Glem det da. Hei, Drammen. Ja, i dag skal vi snakke om noe som mange har skrivet inn og har bedt oss om å ta opp. Nemlig kvinnfolk og alkohol. Mange mannfolk sier rett ut at de ikke liker damer som drikker, og det er jeg helt enig i. Ja, men du, her, vi må ikke glemme at hvis damer ikke hadde like å drikke seg drittings, så hadde de fleste av oss ikke vært født. Ja, i ditt tilfelle så hadde det vært jævlig bra, da. Det hadde ikke vært noen krise i hvert fall. Det er mye verre å tenke på, det er det at hvis damer ikke hadde drikket, så hadde det vært nesten umulig å få seg et nummer. Folk som drikker, vet du, de mister dømmekraften. Og det slår begge veier. Hvis du bare er drittet nok, så kan du til og med bli kåt på maksmekker. Ja, det er det som er problemet, altså personlig. Så synes jeg at alkohol skulle ha hatt de samme advarsler som det er på tobakk. Hvis du kjøper deg en flaske vodka, så burde det stå på siden av flaska. Advarsel fra helsedirektoratet. Mer enn 3 slurker av denne flaska kan få deg til å ligge med noen som ser ut som det bor under et gulvteppe. Det kan gå enda verre. Jeg drakk opp hele flaska, og så hadde jeg 6 med gulvteppet. Ja, det er det som... Det er det der, vet du. Altså, det er ikke bare metanol som gjør deg blind. Vodka, whisky, vin og øl og hjembrent får jeg også til å se jævla dårlig. Nå kunne jeg tenke meg å synge en sang som jeg skrev da sønnen min ble født. Og den synes jeg ganske godt oppsummerer det vi snakker om nå. 1, 2, 3. Jeg sa at kondomen var trygg. Men det er din skyld at ungen er stygg. Jeg var for uklar til å si stopp. Og i tillegg til ungen fikk jeg klamydia og sopp. Hei, Drammen! Vel, det var alt vi hadde å by på kveld. Vi er tilbake neste uke. Drammen har i TV! Før vi slutter, så vil jeg bare få gjøre oppmerksom at dette programmet ble spilt inn fra et levende studiepublikum. 8 fluer, 2 mus og et stankelbein. Heia, Drammen! Hva er det? Skal vi være inne om den nå en gang på rådet? Hæ? Ha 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 ha